Halo, Stavanger. Yes. Iya.
Yep.
Ha det bra, ha en god dag. Like måte. Tusen takk. God dag. Hallo. Hallo, ja. Du kjører Sandnes. Ja. Ja. Hallo. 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 Hallo.
Ha det bra. Ha det. Ha det. Stavanger? Ja. Takk. Ha det hyggelig. Ja. Skal du til Stavanger? Ja. Stavanger? Ja.
Jambare i dig. Ha en god dag, ha det. Hallå. Ja.
Hallo. Nei, det står ikke buss for tog, så er det derfor jeg skulle skrive. Ja, buss for tog. Ja. Nei, ikke betale. Ikke betale? Nei. Lett fra. Hvor er det? Den går til sammen, sikkert. Ja. Nei, jeg slipper å betale. Han har ikke... Så går man inn en bok, kanskje. Nå går han. Nå. Jeg snakker bussen, det vet jeg. Ja, ok. Ja, men... Hvor skal du? Jeg skal til Sandnes holdeplass. Rett her borte. Skal jeg stoppe noen sted? Altså, der borte med skolen. Det er øyeblikk. Stoppe her? Ja. Her? Ja. Et øyeblikk. Bare stoppe på cirka rundkjøret. Ja, ja. Herfra. Ja. Stoppe her. Ja. Her skal du ha. Ja, bare hyggelig. Ja. Ha en god dag. Ha det. Ja, men det er når du har hatt det før, så vet du sånn. Ja, så kjekt. Så sier jeg det.
Hei, god dag! Ha det! Ha det! Ha det! Det var det, og det hadde jeg ikke stegnet sett, og så hadde jeg ikke tatt betaling, så sier jeg stegnet, og så sender jeg regning på det, og så tjener jeg det.
Så det var veldig greit å få det til. Så det har vi stått nå i 3-4. Ja, ja, men det var liksom sånn... Ja. Jeg kan tenke til det igjen, bare lite. At det gikk dager før det liksom... Nei, det var det. Så den liksom hadde liggende og tid. Men det var så lite, det var så deilig at det ikke var... Thank you.
Ha, god dag, ha det! Ja, ha det bra, takk for turen! Bare hyggelig! Men, jeg har ikke betalt. Ja, du kan spørre folk med orange vest. Greit. Hva skal du gjøre? Ja, takk skal du ha. Bare hyggelig! Det vil si, ja.
Ну, это состояние, это не оно.